Ja, gode landsmøte, det er jo fantastisk å være en del av det laget her. Altså, vi står jo for noen grunnleggende verdier i Senterpartiet som egentlig burde være ganske selvsagte i et samfunn. Altså det at det skal være mulig å bo, arbeide og leve gode liv i hele Norge. Det at en skal ha tjeneste nær folk, det at en skal utnytte de rike naturressursene og fornybare ressursene vi har i hele vårt langstrakte land til å bygge arbeidsplasser, bygge verdiskaping. Og det at en skal bruke ny teknologi til å legge til rette for desentralisering og ikke stadig mer sentralisering. Men dessverre så er jo dette en politisk kamp som vi må føre hver eneste dag. Men vi skal jammen ta og føre den kampen med stadig større styrke og stå på for å kverke den regjeringen som sitter i dag. Og så skal vi, altså når jeg sitter som folkevalgt på i den norske Stortinget, som folkevalgt i den norske Stortinget, så har vi et oppdrag i forhold til å sette norske interesser først. Ja, hvem andre skulle gjøre det om ikke vi bidrar til å gjøre nettopp det? Vårt oppdrag er ikke å sette franske eller tyske eller for en saks skyld kinesiske interesser først. Vi skal stå opp for det som er norske interesser. Vi skal stå opp for norske bedrifter som opplever urimelige, urimelige vilkår fra utenlandsk konkurranse. Vi skal også stå opp for norske arbeidsfolk i praktisk yrke som opplever press på lønns- og arbeidsvilkår, blant annet gjennom en uregulert arbeidsinnvandring fra EØS. Og vi skal stå opp for nasjonalt eierskap og kontroll. Og det er norske folkevalgte i det norske Stortinget som skal styre samfunnsutviklingen på viktige samfunnsområder. Og det er forstemmende at når det er en statsminister i Norge altså som bruker 25 år etter at det norske folk sa nei, i stedet for å reise til EU og stå opp for norske interesser og for at det norske folk i større grad skal kunne styre over samfunnsutviklingen, så drar hun til EU for å finne nye løsninger på hvordan en kan få EU til å overstyre Norge i større grad. Vi trenger en ny statsminister, vi trenger en ny EU-politikk i Norge. Men vi har ikke bare problemer med regjeringen. Det er klart når også Arbeiderpartiet henger seg på regjeringen i hver eneste sving når det gjelder EU-politikken, og later som i etterkant at vi har full kontroll fortsatt. Når for eksempel der stortingsrepresentant Terje Lien Aasland sier at vi har ikke en kilowatt å gi, etter at Arbeiderpartiet har vært med på å gi regjeringen makt og gi EU makt og vitale deler av norsk energipolitikk. Det står ikke til truende. Og derfor så må vi ta et oppgjør med den politikken der. Og vi må også si tydelig, vi må få en politisk styring fra det norske folkevalgte over det norske arbeidsmarkedet igjen. Det er lenge siden Arbeiderpartiet var et arbeiderparti. Det er Senterpartiet som står opp for norske arbeidsfolk. Det er Senterpartiet som står opp. Det er Senterpartiet som står opp for de verdier som det norske samfunnet har vært bygd på i tradisjoner. Og derfor så må vi få en ny kurs på politikken, og vi må stille tydelige krav i forhold til et nytt samarbeid i 2021. Takk for meg.